Ja, så da vi ute i naturen, og da taler det for seg selv. Vi ser her nå sol, vindstille, det er nysende. Du kjenner når det knitter under beina, og når du begynner å få gli på skiene, så kjenner du vind mot ansiktet. Det er mange sanser som du tar i bruk, og det blir jo da en helt annen dimensjon enn når du er bare inne. Samtidig så er naturen stille, ikke noen forventninger til deg. Her er ingen som stiller krav til deg. Her kan du være i ett med naturen. Det er treet som jeg ser der borte. Det har stått der i alle år. Det står der fortsatt. Hver gang kommer de, så er det der. Jeg er veldig glad i å trene ute. Jeg bor veldig nært stadion her. Det gjør også mange andre mennesker. Også dette anlegget her er kjempemasse brukt hele året. Nærmere bestemt Kaiskerud skistadion. Kjempefint anlegg for å trene ute. Så det å være ute i naturen, det gir deg en ekstra sånn opplevelse også av frihet vi snakker om. Det her med frihet som styrker indre motivasjon.